Min bobo bondelandet går og lager kubifte med. Kubifte! Nå styrter et helikopter, så pass på. Ja. Oi. Prøv igjen, opp på fjellet. Opp på fjellet og opp på poggi. Ja, da skal jeg flytte. Det riktige stedet. Jeg prøver der borte. Ja. Her er banen rett ut. Hvis du svinger ned i dalen der nå, hvis det heller kommer av bakken da. Nei, ja, det tror jeg ikke. Nei, jeg tror ikke. Jeg vet du tar en tog jo. Nei, jeg har ikke bongast. Ok. Når vi kommer, for jeg skal hoppe opp for det. Da prøver jeg. Fra hvor da? Siden her. Hvorfor står du siktet på oss? Det er for å se nærmere på dere. Lykke for rudning. Sånn ja! Nei! Det var super, der ja. Det var veldig kjent. Her ja! Fy faen! Lydde det. Det er jo politiet prøvde å lande på tog i de også. Nei, da politiet hadde lagt ut nesten bedre flaks enn dere, for de landet opp oss og datte meg igjen. Kan du sprenge? De sto stille opp på toget før de kjørte ned. De finner meg ikke. De finner meg ikke, de driver og kjører meg for brua. Nei! Helvete, ass. Hva skjedde med bilen? Nei, du hadde nesten ikke overrasket om den hadde gått enda. Nå må vi finne en ny stunt bil. Ja. Der, ja. Oi! Du kan jo vente med å komme på togskinnet før du begynner bak, jo. Ja. Er togskinnet opp her, eller? Ja. Ja. Vreng rett opp. Faen, da. Det er ned. Da. Kroppen, du har løst det. Da venter jeg til... Oi. Sånn, ja. Hva faen? Nailer det. Hallo. Hvorfor hopper du ikke på, Jørgen? Livet, jeg er på! Ja, du livet! Jeg skal se om Daniel er på tog igjen da. Du kan skyte. Står sikkert der. Nei, han hoppet av! Han hoppet av! Se hvordan. Nå kommer vi i dresende fart. Ble redd, vet du. Ja, helt tror du kanskje. Som vanlig. Jeg begynte å få litt juling når bilen er her. Det vil jo si at dette er røyket til, da. Jeg er strålende fornøyd, jeg. Altså, ikke nett som klikker, også. Ja. Du er heldig, da. Skal jeg få meg når jeg flytter, også? Hæ? Ha da! Ha da. Faen, du skal... Jeg har søkt på tre leiligheter. Ja, det er sykkelen min går på. Det er rett for meg nå, ikke sant? Ja, det er sykkelen min som står der. Har du sånn så jeg kan bruke den, eller? Ja, jeg skal dobbeltsjekke det nå. Neida. Nå kommer det snart til byen, og der er det ikke noe sted å hoppe på toget. Fy faen, ass. Jeg hadde ikke noe fart, jeg. Du satt i liv og lemmer da, for å komme med den jævla bilen på toget. Åh. Helvete, ass. Hvor er det nesten? Oi, fy faen, Kampo! Jeg tror langt over, da. Ha da, Kampo! Det er et under at du ikke datter. Nei! Og det er bare å hoppe et sted det gikk an å gå opp, og så hadde det gått. Jeg tar litt forstrål, jeg, så jeg får finne et sted. Fann er sykkelen, den. Oi! Sånn, ja! Fy faen, du flykter til å kjøre bil! Helvete, her kunne du hoppe på, da. Du har biff. Jeg har ikke biff. Ja, men du må lage. Fy faen, Oskim. Hva? Jeg vil ha biff. Ja, men jeg har ikke. Nei, men nå må du lage. Ja, faen. Hva skulle du lage den av? En ku. Ja, for vi har ku liggende. En hel ku liggende i fryseren, eller?
Nei, du har ikke noe som står på jorden rundt omkring her, eller? Ja, for jeg gidder å gå og lage... Vi bor på bondelandet, gå og lage kubifte med! Kubifte? Er det at biff egentlig kontra okse, eller? Jeg skal akkurat si det. Ja, da må man prøve noe nytt. Kanskje gå og lage et kubif. Å, der står en bil, da! Ikke tunnelen her borte. Jo, det er den. Jeg har en plan. Oi! Ja, da! Jeg driver og hopper og litt sånt. Dritt, altså. Faen. Staka bil! Hvem skinner kommer på, Jørgen? Høyre eller venstre? Jørgen! Nå går det i hvert fall rett, da. Jørgen! Det ser ikke sånn ut. Faen, man nesten ikke vraka bilen her allerede. Nei! Oi, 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 oi! Nå er jeg der toget stopper, snart. Da er du jeg må bakken. Ut, for jeg skal opp opp av brua, og så skal jeg hoppe ned der. Venstre ga på. Ok. Nei, faen! Kjørte du for tidlig nå? Jeg trodde det var toget eller deg som kom, men så var det en eller annen bil. Det var sikkert Daniel, da. Nei, det var Knudsen. Faen, altså. Så jeg hoppet ned, jeg. Landet foran toget. Der er toget. Jeg står bakerst på toget, jeg. Er du påkapa? Nei. Nei, det er der. Alle. Det var kapo. Ja. Jeg sneia trynt i Jørgen. Nei, jeg skal av det der, da. Av. Hvorfor kapo? Det er fint, det er ingen bil. Jeg trodde ikke jeg skulle treffe i det hele tatt, da. Nei, det var så perfekt også, det der. Skal oppe på toget. Nei, Granos dreier seg et hefte. Han kastet stikkebomben sammen til sin av bilen sin. Fann, jeg traff liket ditt og dro til helvete opp i lufta. Jeg subba trynet i togskinnen, altså der var jeg. Å, faen, Daniel. Den bilen her er total bak. Der da! Nei! Jeg dabba, men jeg tror sykkelen min ligger igjen. Helvete. Her. Tviler jeg på at du går. Nei, sykkelen ble igjen. Ai! Fint. Nei. Nei! Nei. Å, der er tunnelen. Faen, borten meg, da. Å, jævlig. Jeg kommer ikke inn for den. Oi, faen. Jeg datta sykkelen. Oi, jeg ruller. Det gikk bra. Er det noe sted man kan hoppe på her, da? Kom on! Ja, da. Kjør på. Kjør på. Hvor klarte du det? Jeg landet opp på tanken, da. Som bra kamp på. Flink til. Ja, faen, jeg så ikke hvor toget var en gang. Jeg måtte bare gi full gass og håpe på at det kom ut. Akkurat der. Nailed it! Hvor mange er oppå nå? Jeg og Jørgen. Ja. Elvete! Jeg så dem, jeg fikk... Der er bra bil! Get it! Jeg ser den! Hallo, drøl. Pelle 1. Jeg kommer ikke med den da. Gå inn på den siden der. Bare sjekk om du får lov til å si sin. Jeg skal faen ikke sette opp inn den stygge bilen. Åh, fy faen, ass. Bilen din står i veien, jeg får faen ikke satt meg på. Nå da, oi da. Jeg får litt kakka. Hvem er det som har politi etter seg? Drul. Drul. Hei. What? Ja, det var det hjulet. Oi. Men det er jo bare å ringe 911 og få purten deg. Da står vi fast her vi står nå. Jeg vet ikke. Jeg må vente 3 minutter. Ja vel. Får du ikke lov til å kjøre? Nei. Nei. Ja, ja. Sånn, nå har i hvert fall ingen av oss politi. Nei. Ingen av brandbil heller. Nei, vi skulle jo ringe etter ny. Å, fy faen. Hæ? Kim tar seg det, han. Oi, jeg tror jeg holder en granat. Kan. Ja, du gjør det. Ja. Sorry! Jeg var litt usikker. Jeg henger ut av vinduet bakvarten, og jeg holder en grann av det. Tust.
Jag såg inte bak då. Fan. Nå, sen, bränner det. Sen bränner det, ja. Och vad är det? Brandbil! Åh fy fan! Au! Jävla snivelist. Snivelist. I'm dead. Nu kommer en ny ambulans. Kom ambulans istället för det. Ja. Det kommer en ny ambulans. De har med sig brandslåkningsapparat. Nej, det är inte brandslåkningsapparat. Ah, det var jag. Ska vi gå i en public session eller? Ja. Vad du löper för? Ska vi public session med Insurgent? Au. Hä? Au. Ta av för mig. Ja, sure. Okej. Okay. Ska akkurat slå till det. Fint med nå då! Vi ska ha public. Kom brandbilen snart. Nej fan, ta dig av på oss. Slappa. Bye boys. Nej. Kom hit. Jo. Nej, jag vill inte dö. Kom hit. Okej då. Kapo.